Helseminister Bent Høie, du kom rett og slett med en budsjettlekkasje under Legeforeningens debatt om ALIS-ordningen her. Hva kan du si litt mer om det? Det er at fra 2022 så blir ALIS-ordningen en nasjonal ordning. Det betyr at det ikke er en ordning som kommunene må søke på, eller som de må betale en egenandel. Alle som ønsker å gå inn i et spesialiseringsløp for allmennmedisin, uavhengig om de skal jobbe som fastlege eller på sykehjem, skal tilbys en ALIS-ordning, sånn at det spesialiseringsløpet blir trygt og forutsigbart. Ingvild Kjerkol, du sa under denne debatten at Arbeiderpartiet kan ikke gi fastlegene flere timer i døgnet, men hva kan Arbeiderpartiet gi fastlegene? Det vi må gi dem, det er bedre tid til hver pasient, og da må de få færre pasienter på lista si, og så må de få flere kollegaer til å ta over de pasientene de er nødt til å gi fra seg. Så flere fastleger med færre pasienter, det er det ordningen trenger nå. Det er da kvaliteten vil gå opp, og hverdagen vil bli levelig for fastlegene. Så det er utrolig viktig at vi lykkes med, altså. Hvordan skal man sikre dette økonomisk? Da må man finansiere en nedtrapping av listelengde, samtidig som vi må ha en kraftfull rekruttering, sånn at vi får nye inn. Dette er en balanse, det tror jeg alle skjønner. Flere fastleger med kortere lister. Det er snart valg, og hvis Høyre da, eller du fortsatt er helseminister etter valget, hva er det du i tillegg til dette vil prioritere? Dette er en veldig viktig sak. Det andre budsjettlekkasjen som vi kom i dag er jo at vi øker antall listillinger med 62, og så gjør vi de midlertidige permanent. Og det betyr at nå har vi klart å bygge opp med 200 ekstra LIS1-stillinger, som også direktoratet anbefalte. Og disse siste 62, de øremerker vi nå til allmennmedisin og psykiatri. Og det, for det er to områder der vi har nå en kritisk mangel på spesialister. Av et stort omfang så har vi også behov for andre, som geriatri og andre, men dette har vi nå prioritert. Hva er det første du vil prioritere hvis du blir ny helseminister? Vi har flere klare prioriteringer. Nå vil jo uansett hvordan valget går, så vil jo regjeringen Solberg legge frem statsbudsjettet. Og hvis vi får tillit til å danne regjering, så vil vi legge frem en tilleggsproposisjon. Fastlegeordninga er med i Arbeiderpartiets 100-dagersplan. Det vil si at det er prioritert allerede fra første budsjett vi får innflytelse på. Så vi vil prioritere å kutte listelengde og øke rekrutteringen. Og så vil vi også prioritere større sykehusbudsjett, det er også viktig.